Hi og velkommen tilbake til Siders gate. Det våren og vi ferdig med betongarbeid. Kjelleren støpt, første etasjen ferdig og vi begynner med tilbygget. Skal vi gå og se på hva vi har gjort? Det ikke fantastisk? Det har skjedd så mye i det siste. Det nesten umulig å fortelle dere alt som har skjedd. Så vi har tatt noen filmer underveis. Stop! Stop! Og så det en ny sesong. Tilbygget skal snekres ferdig. Og inn i hovedhuset så skal vi sandblåse alle veggene, topp til bunn, og vaske alt ut før vi begynner å bygge de ferdige verkstedene. Vi ses igjen snart.